Oj, ten skóra, jaka. Gone, skipper. God damn. It's hot in here, definitely. Nå chiller, altså. Oh. Ok, hjertelig velkommen til en ny video på my channel. What up, dog? What up? We got Bert Rudd. Yes, sir. Ja, da har vi oss Birk Rudd. Ja, mange vet en Birk Rudd er fra før, for å si sånn. Og det... Bro! Så det som er greia er at vi har lagt, eller jeg har lagt et Insta-story med spørsmål som folk har sendt. Om liksom, om begge toene, litt om oss, og så må vi prøve å svare på kul og lettest måte. Yes, sir! Jeg gleder meg til spørsmål, ass. Spent på hva folk lurer på. Ok, første spørsmål. Hvilke triks er målet deres på ski? Ok, du kan jo begynne det da. Altså, switch, trippel 18, blunt. Fin, ass. Den er fin, ass. Det er jo fort quad 360 med mute, da. Ikke like det. Det er altså bare døpt i ganger 2. And there we go! Per Helligsen som har sendt inn spørsmålet. Herlig Per! Herlig Per. Jeg er hyggelig, ass. Theodor Skarpnord. Hva er det høyeste dere har dødsa fra? Altså... 5 meter på deg, ikke det? 5 meter på meg. Og 21 på meg. Tilsammen har vi 26 meter, ja. Tilsammen har vi 26 meter. Det er nesten verdensrekord. Så hvis vi passer på noe på 7, så er vi ikke helt ute. Felice Gelius. Shoutout Biggs Framcamp, han var der. Ja, det så jeg på en video på YouTube. Yes, sir! Han spør, når ble dere homies? Og det er ganske mange som har spørt sent i et spørsmål, faktisk. Nei, I would say homies since day one, men... Day one, det var... Det var kanskje ikke homies til day one, siden det var på Fonda, da var vi jo jævla store konkurrenter. Var det? Nei, det var ikke, altså, litt sånn der, litt sånn spennende stemning rundt Hot Camp, for de som vet hva det er, en sånn camp på Folkefonna. Ja. Sommercamp, vi var vel i 14-årsalderen. Ja. Og så var det Game of What, som var liksom the big happening hvert år der, og så hadde vi en sånn pre-skate game på en boks, hvor Sebastian, ja, sammen, hvor Sebastian vant og meg, og da ble jeg jo litt low-key ganske sant. Ganske pissa, ja. Og så ble det litt sånn stille, og så skulle vi kjøre hovedgame, som var dagen etter. Og da vant jeg, da var det litt stønn igjen. Ja, Åtgram 2014, tror jeg, altså. Ja. Eller 2015, da var det kanskje. Ja, kanskje. Så vi har kjent deg i 25 år. Ja, da var 20, ja, whatever. Litt over 5 år. Gud! Rasmus Alstrøm, legend. Har jeg stengt noen spørsmål, og det første er, hva er det ditt beste skitriks? Triple 80? Bilt? Triple 18 bilt. Ja, tror du det. Det må jo være fort da. Ja. Dolby 18, kanskje. Mett, tipper jeg. Ja, fort switchdub 16 blunt. Switchdub 16 blunt, ja. Ja. Snart switchdub 18 blunt, og... Ja. Og det blir jo Dolby 18, ja. Med bilt. Og han spør, hvordan går det med oss nå? Det går bra. Det går bra, så er jeg veldig bra til. En helt casual fredag i Jacken. Gutta styrt taco, fast av fredagstacoen, pommet et par koka. Veldig bra, så. Kan ikke klage. Stemningen er god. Mats Ose, når tok dere deres første double cork? Ok, jeg kan starte. Jeg tok min første double cork når jeg var 15 år, og skulle bli 16. Og det var en dub 10. Yes, sir. Jeg tok min første dub i... Kirkerudbakken i 20... Ja, da hadde vi bikket 2014, jeg var 13 år. Ja. Så det var første dubcork-tieren, dubcorken jeg gjorde. 13 år da? 13, yes sir. Ola Nordklev, hva liker dere best med hverandre? Hva vi liker best med hverandre er vel... Jævla gode kameratskapet. Ja, det er vel i kameratskapet, og at vi er liksom kaller fasiater til å være... Brorskapet. Ja, vi har et jævlig jævla kaller fasiater brorskap. Ja. Bare hyggelig, ass. Det er bare hyggelig, jævla tid. Hvor lettest er det å reise rundt med Birk? Også, ja, det er faktisk... Om vi er på en flyplass da, så er det alltid noe som skjer på den flyplassen. Hva det er, det vet jeg ikke.
Men det... Åh, oh, jævla mye da, skal jeg si det? Magnus Hansen, kjære til Namsos Boy. Hva favorittlåta? Hva favorittlåta at the moment? Jeg tror min faktisk... With your girl. Ah, I was about to say exactly the same thing, Er det da vi tenker så jævla likt? Don't tell the word, with your girl. And hey, coming. Do it like we got chemistry. Kan jeg ikke bare spille det? Sex when we touch it. Scream loud when we fuck it. I know you know my name. I scratch that off my bucket list. Scratching on my back. Yeah, you trying to leave them cussing shit. Alright. Borge Slettebo. Hvem benker mest? Den som benker mest av oss to? Ja, det er jo lett bilt faktisk. Birke benker jeg faktisk mest, det er... Benker 90. Benker 90, ja. Garb Bakke Granerud. Hva er det beste med å være på landslaget i frisky? Altså, det er jo... Jeg vil si at det er alltid for reismy, personal forskjellige parker. Og... ja. Opplevd the world. Jeg heter og hit. For det første så er det jo ganske sykt å si, men det er jo liksom jobben vår. Og reise verden rundt og bare gjøre akkurat det vi gjør nå, for eksempel. Chille på en benk eller... Ja, så det er faktisk helt sykt. Vi har en fantastisk gjeng. Ja. We got a lot of support. Så det er super. Good crew, good crew, good gang. Oliver Nyven, hvor gammel er dere? Jeg er født 16. mars. Birke født 2. april. Yes, sir! så det er 2 uker forskjell, cirka, på oss. 16 dager for å være nyaktig. Så jeg bare big boy, da. Så vi er begge 20 år. He's the big brother, I'm the little brother. So we're about pretty much the same age. We're pretty much the same age, yes. Yes. Henrik Bergsund. Hvilken utdanning tok dere? Nei, men nei, vi har faktisk bare fullført videregående, altså. Nei, ikke bare bare. Men det er faktisk ikke bare bare, tenkte jeg. Det her er, hvis man kaller det her en sånn heltidsjobb, og så blir det liksom heltidsjobb. Det blir som å jobbe på... Jobbe i, ha en jobb i Australia en uke, og så en jobb i Kina en annen, ikke sant? Og så skal du kombinere med skole. Nei, faen, ikke bare bare. Nei, ikke bare bare. Henning Storeide, hvordan er dere så keksete? Hvor mange ganger har du landet Titanfall XF? En. Vi er en person i verden som har gjort flest forskjellige tripplene. Flest tripplene. Og... ja. Another couple of triples. Vi er ikke den som kan flest triks i verden på skinn. Og det er ikke litt kødd i gang. Nei, tenk på det. Jeg tror ikke det. Ok, kommer det mer banger vlogs med meg og deg? Ja. Det gjør det for sjau. Hver mandag og fredag på min kanal, og så blir ikke jeg vært opplink til lenge til den. Jeg må jasse på, jeg henger på, henger meg på set, og så... Gå, og så skal jeg virke på YouTube. Herlig! Hvordan går det med damene? Jeg kan jo bare si, nå foreslår jeg at jeg tar opp litt nå, når jeg liksom... Nå er det ikke så. Jeg er, hva kaller man det? En toastmaster. I got a girlfriend, som heter Mille Fosdal. Yes. Men Sebastian, hvordan går det med damene? Det blir nei. Ganske dårlig på damefronten også. Ja, så det betyr at alle damer der ute som ser på denne videoen her... Send 603S på Snap. Yes, sir! Thomas Erich Nilsen, 19. Hva fikk dere til å starte med ski? Send, take it away. Grunnen til at jeg startet med ski var for at pappa tok meg ut på skihagen, bygget hopp. Og så har det egentlig bare gått fra det. Hvor en del i året Bjørgan ble alltid tatt med på ski, så da har det liksom alltid vært sånn. Liksom det er fett til å stå på ski, på en måte. Familien tok meg ut på ski, så det var jo, da fikk jeg mulighet til å prøve meg på ski. Og så var det litt snowboard 4-6 års alder. Og så ble det et år med alpint, og så bare spotta jeg freeski. Det var liksom, første gang jeg så freeski var vel når jeg var rundt 7 år. Og da måtte jeg prøve det, og så ble jeg bare taken away. I was blown away. 4 X Games medals, he got the globe. Yeah, sir, just... A lot of victories in the World Cup and stuff, so... Yeah, bare, det bare fløt på en nice bølge, altså.
favorittfilm fra Freddy 04. Freddy, det er Freddy. Freddy 04. Favorittfilm? Det må bli kanskje en Mission Impossible-film eller noe. Ja, min favorittfilm er nok kanskje Forrest Gump. Favorittfilmen min, Die Hard 1. Ferdig. Aldri hørt om. Jeg har sett meg på banen din, den skal vi se for å si sånn. Anders Eilertsen, 04. Hvor er Hong? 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 Nei. Hun sitter og rydder opp på senga og sånn, og så rydder litt klær i skapet vårt. Du tok oppvasken etter tacoen? Ja, hun er vel å ta oppvasken etter tacoen. Bare glem det, Hong! Herlig. Ok, da har vi Markus Vallesverd. Hva er viktigst? Damer? Eller gutta? Det er ganske enkelt det svaret der faktisk. Det blir jo fort alltid 10 av 10. Gutta. Gutta. Ja, pluss Mille må være med på å si det hvis ikke blir. Ok, har vi tatt Eivind Boye, beste opplevelse sammen? Oi, den er fin altså. Den er dritfin altså. Bra spørsmål der, Eivind. I'm proud of you. Jeg føler jo at vi har ganske mange fine opplevelser altså. Fineste opplevelsen, den er jo for så vidt hele tiden, føler jeg. Men vi har jo hatt noen jævlig bra opplevelser da. Jeg synes når vi mekker vlogs og lander nye triks og det er bare all the time. Det er liksom ikke noe one moment. For den beste måten blir nå fort når vi tar to OL-gull, eller når vi tar hvert vårt OL-gull i Beijing, liksom. Ja, da snakker vi liksom, da kan vi svare på det da. Det blir sånn syke, det blir et syk moment. Ja, så, men frem til nå så er det all day every day. Yes, sir. Har dere noen favorittretter, Seb? Altså, vi har vært her i sikkert 7 dager, og vi har spist nacho sånn 3-4 ganger. Så da... Det var et spørsmål fra Sindre Fornes. Beskriv nachosen dere ser hva dere har på. Ok, da tar vi nachoen da. Nacho-kjøret. Ja, nachoen. Veldig enkelt. Du må ha nacho. Kjøttdeig med taco-krydder. Og så er det opp til deg hva du adder på. Men det er alltid rømme, avokado og salsa. Essentials and a little bit of cheese, of course. En cola eller Pepsi Max. Yeah. Ok, hva tenker dere om at dere er i Schweiz, selv om det er korona? Shouta til Henrik Ødegård. Hva er det da, Ødegård? Ødegård? Det føles jo litt... Det føles naturlig, men det føles jo litt rart, for vi må ha på munnbind hele tiden. Når jeg er hjemme her, så føles det ut som vanlig, og når jeg er i bakken. Ja. Men... Det er litt digg å være i bakken, så glemmer jeg litt korona. Det er sant, det. Men utenom det, så er det liksom munnbind... Vaske hendene flere ganger om dagen. Kan ikke gå ut og møte noen andre enn noen selv, og... Ja, så det er ganske strenge regler, egentlig. Og... Men det funker smooth, altså. Det funker. Ok, Nora Twintip. What up? Favorittriks på ski. Rail også. Og trampoline. Uff. Woo! Cork fan blunt. På rail, kanskje frontes og pretz 2, hvis det er en smooth rail. Woo! Og på tramp... Back 3. Backfull. Backfull, ja. Det er kanskje W-shoot-tail, da. Ja. Nei, for uttrykk blir fort W-shoot mute. På rail, frontswap, backswap, front 2. Dritt chill. Og på tramp, blir backfull der også, altså. Backfull. Og det elsker han i Sverige. Åh, det er faen så... Hvor snyggt som helst, altså. Jeg tykker jeg har vært i året, jeg har en gård i Sverige, og jeg giller Sverige, liksom. Det er bra mat. Det er faen så nice i Sverige, altså. Det er good prices, good ski parks, det er faen alt du trenger. Kjæret, året, garden. Åh, jeg gir. Faen så snyggt, altså. Jeg kan faen ikke vente til jeg kommer tilbake, altså. Åh, nei, ja, ja. Alex Tereska, when Birk will land quad? Yo, Alex. I will land the quad when the jump is big enough. Yes, sir. Ok, et siste spørsmål da. Ja. Ok, siste spørsmål. Siste spørsmål. You take it, bro. Solstad Alexander Nas. Kan dere kjøre på med et meetup i en eller annen bakke? Også da dere jævlig fikk å kjøre et meetup i for eksempel i Oslo Vinterpark. En gang. Yes, sir. Hvis folk er giret på det, så... Hvis folk er giret på det, og det er koronavennlig, så skal vi selvfølgelig få til et epic meetup med alle våre sick homies out there. Yes, sir.
Og så kan vi lære dere alt fra 2+2 til you name it. Ja. Så kommenter under hvis vi skulle ha det meetup. Og hvor vi skulle ha det meetup. Hvor vi burde ha det meetup. We'll be we'll go some of the places. Yes. This season. Okay. Okay. It's a wrap, brother. Wrap. Takk for dere så på videoen. Det var like, subscribe. Takk for at vi kom. Takk for at vi tok seg tid til å være med videoen her. It's a wrap. It's a wrap.